hele farmer, altså, bare så du vet, altså. Nå er det flere som vil være med på film her. Skal bare vente til Facebook også kommer med, men nå skjer det store ting i Lillesand. Som dere ser, så begynner det å komme noen skilter her, og det er mange sterke menn som jobber. Men hva er det vi holder på med nå? Nå må du ikke stikke, nå har du lov til å være med. Du må fortelle hvem du er og hva som skjer i Lillesand i dag. Jeg er Steinar Renberg, det er leder for utedrift, og nå åpner vi på gata. Nå åpner gågata. I dag åpner Jernbanegata, og da åpner vi gågata. Da sperrer vi av byen. Så to gode nyheter på en dag? Kjempe nyheter. Jernbanegata åpner cirka klokka? Cirka nå. Cirka nå? Ja, men når ti åpner vi gågata? Nå. Etter hvert som vi får ut skilta. Så det skjer litt sånn der på likt. For jeg trodde det var kanskje ettermiddag? Nei. Nei. Jeg snakket med entreprenøren, de var klar til å åpne Jernbanegata nå. Det var noen få minutter, så kommer skilta nå. Ok, så folk som har biler i senteret må flytte de ut nå? Helst, ja. Det skal ikke være, skal ikke være vanskelig for det. Nå har vi ikke mikrofoner her, for dette var litt sånn plutselig, men hvor skal folk bare vente til den bilen er kjørt? Kanskje vi kan høre med det. Hvor skal folk parkere nå? Hvor er parkeringsplassen, altså? Det er jo litt begrenset, for det halve tomta er jo stengt. Ja. På grunn av Lillesandsdalen. Men det er på havnetomta halvparten der? Ja. Og så er det Kjetil Mos. Kjetil Mos plass. Kollegjordet. Det er oppe med gamle SO-en eller YX. Ja, den YX-en. Og så åpner vi i juli for parkering på Rådhustomta. I hele juli? Hele juli. Ja. Men dette må vi kanskje ta når det er litt mindre bråk her, men da fikk vi i hvert fall med oss action. Ja. Tusen takk skal du ha. Takk. En til, ja. om man er fornøyd med dette. Ta en liten tur nedover her. Nå er det mye bråk her. Er du fornøyd med at det blir gågade? Ja. Ja? Jeg bor jo der oppe i det der, så slipper jeg rundt penger og bygger her, så blir jeg helt fornøyd. Nå er du fornøyd, så bra. Ok, ha det godt. God sommer. God sommer, ja. Beklager litt bråk. Nå har dere klaget litt over lyden, og sånne her som vi bare hiver ut, de må vi jo bare ta som de er. Ja, da tror jeg bare vi kan konstatere at om noen få strakser så er gågata åpne, og nå begynner de allerede å rigge til i morgen her. Dere vet hva som skjer i morgen tidlig? Ja, da blir det kjempestort frokostbord her. Så her ligger ikke det kanskje bordene som ligger klare. Stolen er klare. Og hele her skal da bli fylt opp av mennesker som skal spise frokost sammen. Med en meters mellomrom eller samlet i familiegrupper. Og med må bare hilse litt på folk. I år så får vi jo sånn esker med frokost. Så her er alle forhåndsregler tatt. Dette blir gøy, så velkommen til Lillesand i morgen tidlig til frokost.